Jeg et veldig, veldig rart humør I dag, så derfor så tenker jeg, da spiller vi inn en Sims-video! Kjæresten min en person som veldig engasjert I mitt liv og min jobb og hvem jeg og hvordan jeg tenker. Så han kom jo med noen ideer da, her og der. Spesielt til YouTube-kanalen min. Han jo gutt 28, eller mann 28, så hans målgruppe jo på en måte ikke en målgruppe jeg treffer veldig sterkt, kan man si. Jeg tror ikke mann 28 lurer på han kan bli gravid, liksom. Eller det kan jo hende. Så han kom jo med et forslag for lenge siden til kanalen min. Nelly, vet du hva jeg hadde sett på hvis du hadde laget det på YouTube? Unnskyld meg, ser du ikke på hva jeg legger ut på YouTube? Du har jo bedt meg om å ikke se på det du legger ut. Ja, greit. Men vet du hva jeg hadde digget at du hadde lagd? Hva da? Nei, at du lager følgerne dine I Sims. Ah ja, ja, det kunne jo vært kult. Day 2. Nelly, du kan jo for eksempel lage en video hvor du lager følgerne dine I Sims da. Day 3. Nelly, husker du den gangen jeg sa at du kunne lage følgerne dine I Sims? Day 4. Ja, jeg venter på den videoen hvor du skal lage følgerne dine. Ja, så han min største støttespiller og min største fan, og ønsker veldig gjerne at jeg skal lage det I Sims, så here we go! Jeg tenkte først og fremst at dette var en idé som var litt så som så. Jeg vet at dere liker Sims, men jeg visste ikke om dere kom til å like at jeg kom til å lage dere, så jeg prøvde å legge ut en story for gøy for å spørre om, har du lyst til å være med? Legg et bilde av hvordan du ser ut, og helfigur, sånn at jeg ser hvordan du kler deg. Å herregud, og dere engasjert! Jeg tror jeg til sammen fikk inn kanskje... 250 stykker som hadde lyst til å være med. Bare den første timen så fikk jeg sånn 30-40 stykker, og jeg bare, ok, det her noe dere har lyst til. Så, det jeg tenker å gjøre med den videoen her, å lage den til en serie. For hver episode jeg legger ut, så kommer jeg til å lage mellom 3 og 5 stykker, og så flytter vi alle sammen inn I et hus. Hvis denne serien her skal bli litt gøy, og at vi skal spille litt, og ikke bare lage deres utseende, så må jeg jo også komme på noen personligheter. Jeg aner jo ikke hva slags type personligheter dere har, det har ikke jeg bedt om heller, men jeg tenker at jeg finner på noen kule personligheter. Noen hater barn, mens andre elsker barn. Noen kjemperyddig, mens andre roter veldig. Jeg tror det kan bli gøy. Jeg vil bare først si at jeg ikke noe flink I å lage ting I Sims. Jeg flink til å på en måte få en dame til å se fin ut for meg. Men å se trekke et menneske og så få det over på en Sims-karakter, det kan jeg ikke. Men vi prøver. Og så laster jeg ned en eller annen villa som vi flytter inn I med sånn 20 rom. Og så tror jeg det kan bli gøy. Ok! Har du lyst til å forme historien min? Nei takk, vi har ikke tid til det. Den første frøkna Sandra Elise. Hun så søt, og jeg elsker håret hennes så mye. Så det jeg ser med Sandra Elise her, at hun en natural beauty. Hun ikke en jente med mye sminke, I hvert fall utifra hva jeg kan se her. Hun naturlige bryn, hun naturlige vipper, roser I kinnene. Så gorgeous! Og så ser jeg også her på bilde nummer 2 at hun en rocker girl. Med gitar og spenner I håret. Veldig, veldig kul jente. Så hun her gleder jeg meg til å lage. Så det første jeg tenker at hun ser veldig ung ut. Hun ikke tenåring. Hun sikkert tenåring. Men det tror jeg de fleste her og jeg vet ikke om tenåringer kan bo sammen. Men da får jeg flytte inn med dere, og jeg en ung voksen. Så da kan tenåringer bo med meg. Det høres veldig feil. Så Sandra her lys. Ganske lys I fjeset, veldig sånn fresh lys farge, nøytral. Det her jeg så dårlig på. Hun en søt liten nese. Lepper. Du har litt sånn lepper sånn som meg. Du har en fyldigere underleppe enn en overleppe. Og det jeg merket I Sims at det ingen som har de leppene. Den litt, men da ser man litt sånn an ut, synes jeg. Men hvis man drar den litt opp sånn da. Ble det litt bedre? Hvordan det? Altså, hudform kan jo ikke. Ansikter? Nei. Hudform? Nei. Huddetaljer? Nei. Hår? Nei. Hvordan det man fikser liksom selve hodet da? Og man kan lage... Så her kjever, ja. Det som kult at jeg har også lastet ned. Det her? Nei. Her det kanskje. Nei. Inne på huddetaljer her så har jeg lastet ned sånn skins sånn at man ser litt sånn mer menneskelig ut, som man kan si det sånn. Man får litt sånn kinnbein og litt sånn. Men jeg vet ikke om disse passer. Den her var jo litt lik da. Eller? Den her! Jeg har laget en egen video for hvordan jeg lastet ned alle disse modsene. Jeg kan lenke den I infoboksen sånn at dere slipper å spørre om det her. Ok. Øynene. Du har litt sånn mandeløyne. Jeg også har litt sånn mandeløyne, at det går litt inn her og litt inn her, og så blir det litt sånn breiere på
på toppen. Og så har du jo grønne øyne, akkurat sånn som meg. Og da har jeg grønne øyne. Men de her er litt sånn fake. De her da. Ja, de her er fine. Men det som er så irriterende, det er sånn, og så går jeg på formelt, og så blir det borte. Så det er litt sånn dumt, men ok. Ja, vi går for de her. De er perfekt. Perfekt! Mhm. Og så tar vi bryn. Her har jeg jo sånne sminka bryn og sånn da, som jeg har lastet ned, men du har ikke så store bryn. Du har ganske smale bryn. Litt sånn, nei, men du har ganske definerte bryn også. Disse kanskje? Nei, disse er mer deg. Sånn! Nå begynner vi å få til noe, jeg vet du. Lippy lippy color. Du har ganske natural lip colors. Her har jeg jo lastet ned. Og det her er jo ikke deg det hele tatt, så det må vi hoppe dritt i. Åh, de går ikke gjennom den skinnen. Det var jo kjempeteit. Ok, men da må vi faktisk bytte skin, for det går ikke an. Da tar vi den skinnen der i stedet, for den hadde litt mer sånn natural. Men du har jo eyeliner, du skal ikke ha eyeliner. Ok, det er det beste vi får til. Lip color. Oi. Jeg synes det ligner. Det vet hvem det ligner på. Det ligner på Amalie Wiik. Det ligner jo helt sykt på Amalie Wiik. Når jeg fikk på de øynene, så lignet de jo på prikken. Men dere to ligner jo ikke. Så må vi finne et litt kortere hår. Den her. Det ligner jo en del på Amalie. Oh my god. Er ikke det det nærmer? Nei, det her kanskje passer bedre. Ok, hun har en t-skjorte. For det som er drit nå er at når jeg bytter til den her, så får hun et helt annet utseende. Her funker jo ikke skinnen på sport. Ja, ja. Trener du mye, eller Amalie? Vi satser på at du gjør det. Ok, nå må vi finne litt sånn rocka klær da, for hun ser ut som en liten rocker chick. Den her er litt kul da. Nå er det jo svart-hvit bilde da, men hun hadde på seg en lilla hoodie, så hvis vi tar en lilla sånn, og litt sånn kule bukser. Bukser som er litt sånn løse, ser det ut som, men det der var jo sånn grandma pants da, det går ikke an. Har ingen bukser som er litt løse? Da gir vi deg en hullete bukse sånn, vi faktisk. Og så, de skoene her, du bruker snake hairs. Ok, de her var litt kule da, så står det litt stil med resten. Og så hadde du jo gullringer i ørene. Very nice. Ok, hva er din ambisjon? Ambisjon? Kreativ. Du ser kreativ ut med den gitaren. Musikalsk geni er du. Skal vi se. Musikksjanger. Alternativ rock liker du. Så liker du hiphop, elektronika, popmusikk, skummel musikk og sommerhits. Aktiviteter, du liker å bake, dataspill, fotografi, komedie, gitar. Du blir bråsint. Geni. Bråsint geni. Sandra Elise YouTube. Du er klar. Neste er Bettina. Hun var også en av de aller første. She's a gorgeous kvinne. Hun også tror jeg er tenåring. Oi, jeg glemte å fikse på stemmen til Sandra. Ok, men jeg fikser stemmen hennes i hvert fall da. Hei, som er Jinzo. Hei, som er Jinzo. Jibaba. Baya. Jibaya. New chandelier. Den tar vi. New chandelier. Hun har en ganske varm undertone i huden. Sånn, kanskje. Altså, jeg klarer ikke å konsentrere meg når håret er sånn. Jeg må finne et hår. Hun har langt, brunt hår. Her har jeg masse sånne fine hår. Look at this here. Wow. Men hun har jo håret i en sånn her dot. Det er veldig kult. For jeg har jo en sånn dotterfrisyre her. Vi tar den. Og du har ganske kjølig farge på håret. Har du ikke det? Litt varmt. Ja, vi tar det sånn. Vi tar det sånn. Ok, snuppelup. Du har litt mandeløyne du også. Litt sånne. Hva slags farge har du på øynene? Er de blå? De ser litt blå ut, men det tar vi etterpå. Veldig søt nese. Du har både over- og underleppet. Gratulerer. I'm jealous. Å, den var fin. Og du er veldig naturlig i sminkeveien du også. Om du i det hele tatt har sminke der i det hele tatt. Glossy lips. Dette ligner jo heller ikke i det hele tatt. Men jeg lurer faktisk på om vi skal lage et litt sånn annet hår på deg. Dette. Men du har litt lysere hår enn det der, faktisk. Sånn. Det ligner litt mer, hvertfall. Ok, snuppa, skal vi gå videre? Og så outfit. Looking like a queen, I can tell. I can tell. Så da prøver vi å lage den der type looken. Men det er de der buksene, altså. Jeg har ikke de buksene som er sånn kule, litt oversized. Vi kjører på med den toppen der, fordi den ligner mest. Og så finner vi en bukse. Åh. Gureland. Da går det an å kjøre på med en high-waist-bukse, fordi jeg har ikke en sånn her kul, større bukse. Unnskyld.
Men vi kan gjøre den blå da, hvis det finnes en blå. Nei, vi har flere av de buksene der. Vi kan sette på deg den buksa der. Beklager om ikke det helt din stil, men jeg har ikke de buksene der. Og du ser ut som en sånn sneakers girl, så jeg slenger på deg et par Adidas. Og så tenker jeg jo at når det kommer til trening, eller ikke trening, men til fest, så kjører vi på med den der, og et par kule solbriller siden det har du. Er det her de eneste solbrillene? Det kan jeg jo ikke, jeg kan ikke tillate meg det, beklager. Oi, du kan jo ikke gå på fest sånn. Denne er fin, men i sort da. Du ser ut som en sånn fashion girl, så vi tar popularitet på deg. Verdensvenn, festløve, vitsemakeren eller verdenskjent kjendis. Ta verdenskjent kjendis på deg da. Personlighetstrekk. Du er en tullebukk. Og klønete. Ok, snuppe lill, da var du klar. Yes. Da lager vi en til. Ok, nå bladde jeg opp litt for å prøve å finne en dude. Og her så har vi en fyr som heter Storm. He's a blonde backstreet boy. Jeg tror du også er en tenåring. Ok, Storm, du har en ganske nøytral, lys tone i fjeset. Du skulle kunne åpne øya litt mer da. Men jeg tror du har blå øyne, eller? Skal vi satse på at du har blå øyne da? Åh! Oh! Oi! Sånne bryn, eller? Fy faen, det her var vanskelig. Vi kjører de bryna der. På deg. Det er nærmest jeg kommer. Du har en ganske liten nese. Sånn, kanskje. Både over- og underløper. Gratulerer. Halvveis fyller de, kanskje. De er så sinne av disse munnene her. Sånn, den er vanlig. Litt sånn-aktig, eller... Oi, ikke sånn, hvertfall. Du har liksom litt midtskill, du. Får ikke opp de andre hårene. Oi, sånn. Og så er du blonde as fuck. Oi, fått en liten kulemage her. Og så går vi til neste bilde, og du er jo en skikkelig... Gangsta, med hatt og greier. Herregud, det her ligner jo ikke det hele tatt. Ei, ei, ei. Du burde ha et nytt hår til deg. Du kjører på med det der håret i stedet. Det så litt rydder ut. Altså, de øynene creeper meg ut. Ja, ja, samme det. Klestil, skikkelig gangsta boy. Med fila og greier. Jeg vet faktisk, jeg lurer på om jeg har... Jeg har fila. Nei, så funker ikke den moden. Åh. Filleren, jeg må laste ned sånn tilleggsgreier for at det skal funke. Det var jo typisk da jeg hadde filer og greier. Men du har Adidas bucket hat, og det respekterer jeg deg for. Champ, men vi må gjøre noe med den magen. For du ser ikke ut som du har en kulemage. Men vi må få på en hatt da, for det er litt sånn kult. Jeg tror faktisk ikke det finnes bucket hat her. Vi må få på deg hjelm. Kanskje vi skal gjøre sånn med deg da. Gå konstant og høre på musikk. Og så litt bukser her da. Du har lyse bukser. Det er bare sånn grandpa pants her, jo. Det er gammelmanns dressbukser, liksom. Se på de låra. Og så må vi ha annerledes sko, da, kanskje. Den genseren der var jo ikke noe kul i det hele tatt. Å, fy faen. Ok, Storm. Du ser... Du er opptatt av rikdom, tror jeg. Vidunderlig rik, eller herregud, vidunderlig rik. Ok, personlighetstrekk. Du er en skikkelig romantiker. Og så er du kompis. Yeah. Vi lager en siste. Neste girl heter Ada. Very, very gorgeous. Look at her. Wow, hun blir kul å lage. Ok, Ada-mor. Du har en ganske varm tone i huden din, du også. Jeg har en kald tone. Eller jeg har en blanding. Men de varme tonene blir så veldig varme også. Jeg må bare ta det håret med en gang, for da blir det litt lettere å forme et fjes. Du har så kult hår. Orker ikke. Kommer an på om jeg har noe her da, som kan passe. Du har liksom litt... Oi, det ligner litt på Demi Lovato. Litt sånn her hår har du jo da. Og så kult hår. Jeg elsker folk som rocker kortere hårfrisyrer. Fordi I do not. I wish. Den her var søt! Oi, nei. Vi går for den her. Selv om den ikke ligner så veldig. Men det er det nærmeste jeg kommer, tror jeg. Vi tar den, for den er liksom nærmest. Men hun har brune bryn. Har du fregner? Jeg har så lyst på fregner. Og du har ringen nesa, du. Og du har jo også tattooeringer. Hvorfor synes de ikke, da? Er det på grunn av det skinnet jeg har, så er det teit. I så fall. Ja, da får vi bare ta den eneste som faktisk funker, da.
Outfits jeg pleier å gå i baggy jeans eller joggebukser med som oftest hettegenser, baggy t-skjorte eller crop top. Og siden jeg ikke har baggy jeans, så får det bli baggy joggebukse. Men hun har litt sånn baggy hoodie-stil. Her har vi en baggy hoodie. Det er den eneste jeg hadde. Her har vi noen sånne... Oi! Men jeg føler du er litt sånn som kunne gått med de bukser. Er det slemt å si? Jeg synes sånne bukser er veldig kule. Men den går jo inn i hoodien, så det er jo ikke så bra. Her har vi noen baggy bukser. Men du er jo mye kulere enn det der. Jeg må bare slenge på deg noen armbånd, så jeg husker det. Det synes du ikke! Fuck! Altså, jeg er så ufornøyd med den hoodien. Men det her er jo ikke sånn. Du er i hvert fall. Tror jeg da. Faen. Ok, men vet du hva, da må det bare bli sånn her. Fordi jeg har faktisk ikke, jeg må laste ned flere klær, se. Men du ser for meg litt sånn, har litt sånn her, litt sånn her sko. Ja, beklager at jeg ikke kunne, at jeg ikke fikk til å lage deg kulere. Hvordan ble du nå, hvis jeg er formelt? veldig pent. Ja, dere fleste av dere får brune øyne når dere bytter ting som dere gjør. Så da får dere bare være sånn. Ok, Ada. Du tror jeg er opptatt av kunnskap. Jeg tror du... Vi tar nerdehjerne på deg, faktisk. Musikksjanger, alternativ musikk, elektronika, hiphop kanskje, fotografi og fisking. Nå tar jeg ikke sånn utifra hvem jeg tror det er, men fordi jeg lager morsomme personligheter. Ramp. Det er mange ramper med her. Og skuespill. Du er ondskapsfull, sjalu og bokorm, siden du er jo en, må være nerd nå. Ok, men jeg tror vi gjør det sånn for nå. Men jeg lurer på, du må være, ja, tenåring må du jo være. Men kan fire tenåringer, oi, du må hette YouTube-tetternavn. Men kan fire tenåringer flytte sammen i et hus, er spørsmålet. Kul gjeng, det kan være sumar. Ok, vi må flytte inn i, ja, tennene. Da gjør vi sånn. Og sånn. Og så kjøper vi en villa. Jeg har lært sånn kortere forkortelse for model load. Igjen, men jeg husker ikke hva det er. Ok, så det vi gjør er at vi går inn og så kjøper vi oss en gigantisk villa. Det her var kult, og det her kan vi bygge opp flere etasjer også. Her, vet du, bil og greier. Her har vi YouTube-blokka. Nydelig YouTube-blokk. Det her er perfekt. Og jeg gleder meg til å fortsette å spille, men kameraet mitt er tom for batteri hvert øyeblikk, så jeg har ikke tid. Men gjerne legg igjen en kommentar i kommentarfeltet om du vil ha en serie ut av det her. Jeg tror det kan bli veldig gøy. Neste episode så tenker jeg at vi først spiller litt med disse karakterene som vi har laget nå, og så lager vi også noen flere i episode 2. Og så håper jeg at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Skriv til meg på Instagram, send bilder av deg selv hvis du har lyst til å være med i kollektivet. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!